er jo inne i veldig spennende tider. Og da skal vi stoppe for Bibelen. For du vet, Bibelen er det mange som ser på bare som en historisk bok. Men Bibelen er noe mye mer. Den er også en mektig profetisk bok. Og der står jo det i 2. Peters brev, i det første kapittel, dess fastere har vi. Hva er det vi har? Det er profetiske ord, som vi gjør vel i å jakte på. Det er som et lys som skinner på et mørkt sted, inntil morgenstjernen går opp i våre hjerter. Dess fastere har vi det profetiske ord. Hvis du noterer skriftstedene, så skal du få de av meg. Det står i 2. Peter 1,19. Og så har vi et skriftsted til. Jeg skal ta det også før vi går inn på tema. Jeg fikk jo tema litt på profetordet og vår tid. Og det andre skriftstedet, det står i Romerbrevet, det 13. kapittel, fra vers 11. Da vi kjenner tiden. Hva står det da? Må vi våkne opp av søvne, for frelsen oss nærmere nå enn den gang vi kom til troen. Da vi kjenner tiden. Så ber vi, Herre, om at du vil fortale til oss, gjøre ordet ditt levende, og la den enkelte som er kommet inn her i denne formiddagsstunden, få merke dine fottrinn og din røst i Jesu navn. Amen. Den tiden som vi opplever, ifra pinsedag, vi snakker om de siste tider. Og tid begynte de siste tider. De begynte på pinsedag. Den hellige ånd skulle utgytes. Dette er det som profeten har talt om, skulle skje i de siste dager. Så de siste dager begynte på pinsefestens dag. Og skal du høre, og vi er i dag kommet til avslutningen av de siste dager. Og de siste dager, de har vært i en periode på 2000 år. Og det er dette vi trenger også å være klar over, for Bibelen taler om profetier, profetienes i går, den taler om profetienes i dag, og den taler om profetienes i morgen. Profetienes i går, det du vet i Bibelen, så er det en veldig tydelig profetisk linje. Og det er viktig at du ser den. Når det gjelder profetienes i går, så vet du det ble talt over 800 år før det skjedde, at Jesus skulle fødes. Og den nye oversettelsen som kom i 2011, den avviker der du leser i Jesaja 7. For der står det i den gamle, se, en jomfru skal bli med barn. Den nye oversettelsen kutter ut det, og så sier de, se, den unge jenta skal bli med barn. Det er ikke vanskelig for en ung jente å bli gravid. Det er umulig for en jomfru. Gamle testamentet er skrevet på hebraisk. Nytestamentet er skrevet på gresk, Septuaginta-oversettelsen. Og så sier de som oversatte, og jeg kjenner han som gikk veldig i bresjen for å forandre dette, mer liberal, så sa de, på hebraisk kan du forandre det, men på gresk er det umulig å forandre det, så de beholdt jomfru i Matteus. Men når du leser videre i Mika 5, så ble det sagt, også nærmere 800 år før det skjedde, hvor han skulle fødes, i Betlehem. Når du går til Zakarias, så beskriver Zakarias i detalj Jesu forråtnelse når han skulle forrådes. Og så står det, han skulle forrådes, ikke for 20, ikke for 40 sølvpenninger, men for 30. Når du går videre til salme 22, den salmen er skrevet 1000 år før det skjedde. En mektig salme. Og den salmen beskriver i detalj Jesu korsfestelse. Og du skulle nesten tro at David sitter ved korset og skriver denne salmen. For i salme 22 vers 2 så står det, min Gud, hvorfor har du forlatt meg?
Vers 17 og 18 finner du hvordan han ble naglet fast i korset. I vers 19 i Salme 22 så finner du loddkastningen om hans kjortel. Når du leser i Jesaja 53, så ble det beskrevet hvor Jesus skulle legges. Husk på det at Jesus han døde en forbryters død. Det var de verste forbryterne som ble hengt på et kors. Men Gud gjorde dette korset, for det ble tatt av tre i Edens hage. Og det ble et fall. Og Gud reiste opp et annet tre, som ble redningen for en fortapt menneskeslekt. Og der gjorde Gud dette forbannelsens tre, gjorde Gud til et seierstegn for sin menighet. Så når vi synger 'Jeg vil elske det eldgamle kors', så er det ikke selve korset, men det er det som skjedde på Golgata kors. Og det som skjedde på Golgata kors, var det at det ble reist et tre som var loddrett. Det betyr sakene mellom menneske og Gud ble ordnet. Det ble reist et tre på langs, som betyr at den frelsen Jesus sunkte på Golgata kors, den gjelder alle. Halleluja. Og da finner du, når du da leser i Salme 16, så beskriver han der i vers 10 Jesu oppstandelse fra graven. Og når du går til Salme 110, det er den salmen Jesus siterte mest under sin jordvandring. Stadig henviste Jesus til Salme 110. Og hva står det i Salme 110? Det taler også om hans himmelfart. Alt dette var profetienes i går. Og hva står det i Galaterbrevet? Da tidens fylde kom, utsendte Gud sin sønn, født av en kvinne, født under loven, for at han skulle kjøpe den fri som var under loven. Dess fastere har vi det profetiske ord, som vi gjør vel i å jakt på. Og så har vi profetienes i dag. Aldri har vi sett de profetiske varder og lamper lyse så tydelig som det de gjør i dag. Vi kan ta en tur til Midtøsten. Det som har skjedd nå i Israel, med krigen i Gaza, er det opptakten til noe mer, spør mange. Ja, det er nok det. Husk på det at det er 3 områder som djevelen setter inn på i dag. Det ene er Israel, som gjelder folket og landet og Jerusalem. Det andre området djevelen setter inn på i dag, er Guds menighet. Det tredje området djevelen setter inn på i dag, er hjemmene. Og så ser du, djevelen han er strateg. Og når det gjelder situasjonen i Midtøsten, så må du huske på at kampen i dag i Midtøsten, det er ikke noen ny kamp. Det er en gammel kamp. Mange lurer på dette med islam, og så hører vi stadig at alle konflikters mor er konflikten mellom jøder og palestinarabere. Det er en løgn. Kampen i Midtøsten, den er for det første 1400 år gammel, for å ta det nære. Og disse 1400 årene i Midtøsten, hva har det vært da? Det har vært kamp mellom sunni og shia-muslimer. Og hva var det Gud sa når Ismael ble født? Det leser du om i 1. Mosebok 16. Hva talte Gud om Ismael? Han skal være et villasem. Og prøv å sette på et vilt esel. Det er umulig. Han skal være et villasem. Og så ble det sagt noe mer om Ismael. Han skal være imot sine brødre. Og når du studerer historien, så ser du den arabiske verden har aldri klart å holde innbyrdes fred. Hadde den arabiske verden klart å holde innbyrdes fred, hadde de vært en verdensmakt. Men han skal være imot sine brødre. Og det har vært araberverdens store dilemma, at de aldri har kunnet enes. Det er det ene. Men hvis vi går enda lenger tilbake, hva talte Gud da?
Du vet, araberne sier, vår linje er Abraham, Ismael, Esau. Og det er helt rett. Så 1,6 milliarder i verden sier muslimer, Abraham er vår stamfar. Og det er rett ut ifra Ismael. 12-13 millioner jøder sier Abraham er vår stamfar. Det er rett ut ifra Isak. 2,5 milliarder kristne kan si, når det er ikke alle som ser det, kan si Abraham er vår stamfar, og det er rett ut ifra Galaterbrevet som sier, så blir det den som har tro velsignet med den troende Abraham. Jeg skal gjøre ditt navn stort, sa Gud om Abraham, og du skal bli en velsignelse. Men så går vi enda lenger tilbake. Når Rebekka skulle føde, hva sier Gud da? I ditt liv, sier Gud til Rebekka, er det 2 liv. Og så sier han noe viktig. Den eldste skal tjene den yngste. Og sånn har det alltid vært. Og det er her kampen står, så du skjønner når du ser på nyhetene, hører hva de sier der, hører på politikere, de skal snakke om Midtøsten, så har de ikke fnugg av innsikt hvis ikke du kjenner Bibelen. Du er nødt til å kjenne Bibelen for å skjønne situasjonen i Midtøsten. For kampen i Midtøsten, hva er den? Det er en åndelig kamp. Jeg har det som en heading å begynne denne boka med hva David Wilkerson sa for mange år siden. Jeg hadde gleden av å besøke hans menighet. Det er Downtown, Times Square Church i New York. Og David Wilkerson sa, fascismen, nazismen, det er over, og kommunismen er ikke lenger noen utfordring i dag i verden. Men før Jesus kommer igjen, sa David Wilkerson, som var egentlig før sin tid, så sier David Wilkerson, i endens tid, før Jesus kommer igjen, vil det ikke være kommunismen som blir den store utfordringen og fare i denne verden, men islam. Og hva er det vi opplever? Jo, den kampen som raser i dag i Midtøsten, den har rast i århundrer. Og det glemmer folk. Og så forstår mange ikke situasjonen at Israel er det eneste demokratiet i hele Midtøsten, med 22 diktaturstater omkring seg. Og når vi var nede nå i mars med fin gruppe, og så var vi nede, var turleder nå i juni, med ledere fra Ora Israel, og da besøkte vi ikke så mye de døde stenene, men vi besøkte de levende. Og det som er spennende i dag, vet du hva det er? Å se hva Gud gjør på den åndelige fronten i Israel og i Midtøsten. Og det ønsker jeg å trekke litt fram. La meg si det sånn, Norge hadde aldri sittet og tatt imot 3000 raketter som Israel nå har fått den siste måneden. Hvilket land hadde gjort det? Ingen. Israel er i sin fulle rett til å forsvare landets innbyggere. Og Netanyahu, Israels statsminister, han sa det veldig enkelt. Situasjonen i Midtøsten er så enkel at hvis Hamas og Hezbollah legger ned sine våpen, har vi fred i Midtøsten. Men hvis Israel legger ned sine våpen, så er vi utslettet i morgen. For 4 år siden så var jeg nede i Israel med ledergruppe. Og da var det slik at vi hadde besøk av mange forskjellige mennesker. Blant annet også en kveld hadde vi besøk av Sissel Wold. Og vi kunne stille henne spørsmål. Og Sissel Wold, mange kjenner ikke hennes bakgrunn, men jeg kjenner den.
19 år gammel så reiste hun ned til Israel. Hun jobbet i kibbutz. Hun var brennende opptatt av Israel, jødedommen. Hun hadde følge med en flott israelsk gutt. 26 år gammel så ville hun konvertere til jødedommen, men hun klarte ikke opptakskravene. Og da snudde hun ryggen, og legg merke til, ifra et brennende kjærlighet til et hat, den avstanden er ikke lang. Og vi var sammen med han som er pressetalsmannen for IDF, det israelske forsvar. Bjørn Herman heter han. Han er høyt oppe som offiser, men han nå leder presseavdelingen. Og han har jobbet sammen med Sissel Wold. Og så sier da Bjørn Herman at Sissel Wold og mange av journalistene og mediefolket vet ikke hva vi kjemper med. Men situasjonen er den at 98% av hele den arabiske verden er imot oss. De er antisemitter. Hørte du det? 98%. Og det er ikke bare den arabiske verden, men det gjelder også Iran. Også når vi var sammen med Sissel Wold, så kunne vi stille henne spørsmål. Og så sier jeg til henne, for jeg var den første som benyttet anledningen, og hun hadde fortalt litt om situasjonen, så sier Sissel Wold, du kommer nå fra Gaza. Synes du, og legg meg til, dette var 4-5 år siden, synes du det er underlig at Israel sier de vil strupe litt til når de bare får raketter tilbake? Nei, sa hun, det skjønner. Jeg har just kommet fra Gaza, jeg har snakket med Hamas, ledelsen i Hamas, og de har sagt, de kommer aldri til å slutte å sende raketter og terror mot Israel før den siste jøden er rensket bort. Og det er nok å lese i Hamas hjerter. Og så tenkte jeg, og vi predikanter kan jo være litt sånn finurlige og litt stygge, så tenkte jeg, nå skal jeg benytte anledningen. Og så sier Sissel Wold, når du refererer i nyhetene, så er det ofte det du sier da på TV og radio, når du er korrespondent, så sier du, ja, dette er fra det okkuperte Vestbredden. Men i Bibelens terminologi, som vi representerer, for vi var jo ledere, så snakker vi da ikke om Vestbredden, men det er jo Judea og Samaria, de gamle kjerneområdene som Bibelen taler om. Og da ble hun ivrig, så reiste hun seg opp. Det kan ikke jeg si, sa hun. Da vil jeg fått sparken på dagen i NRK. Og da sier jeg, da er ikke du nøytral. Og da vil hun ikke si noe mer. Kampen i dag i Midtøsten, den er åndelig. Og denne boken jeg skrev den, så er det et oppgjør med islam. Jeg har mange nære bekjente av muslimer, og det er mye flotte mennesker blant de. Men det som er utfordringen også i vårt eget land, vet du hva det er? Det militante islam. Og det er jo underlig at nå har krigen rast i Syria i over 3 år. Og verden har nesten ikke referert så veldig mye. Det er over 200 000 som er tatt liv av i Syria. Men straks det skjedde noe på Gaza, straks Israel var involvert, så våknet hele verdenspressen, media og politikere. Og hvorfor det? Fordi dette har med ånd å gjøre. Det er jødene som stadfester Bibelen. Og det er veldig viktig at du er klar over. De skulle ut av landet 2 ganger. Den ene gangen til Babel, den andre gangen talte Jesus om. Hvor lenge skulle de være i Babel? I 70 år. Så leser du om Daniel. Han gransket i bøkene. Og når det nærmer seg det 70 årene, så skjønte Daniel, nå må det skje noe. Og hva skjedde da? Plutselig så gjør Gud noe med kong Kyros. Denne tøffe, harde, brutale kongen som styrte der over Babel. Plutselig sier denne kongen, han ble litt sånn vennlig, de som vil, sa han til Daniel, send ut en skrivelse. De som vil ha jødene kan få lov til å reise tilbake. Det var et under. Men Gud rører ved kongers hjerter, står der. Halleluja. Og da ser du når det gjelder den profetiske siden av Guds ord,
så gjør Gud noe nå. Ikke bare i Israel, men i Midtøsten. Vi hadde jo gleden nå i forrige uke. Vi hadde Ordet Israel stevne oppe på Gvarv. Og vi besøkte nå i juni Betlehem. Og vi besøkte The First Baptist Church til Naim Kori. En utrolig flott kar. Denne arabiske pastoren, han er blitt skutt flere ganger. Og han vokste opp i et hjem hvor dette med å skulle bli en kristen, det var ikke enkelt. Når han ble en kristen, så begynte han å lese Bibelen. Men utfordringen i dag, iblant de arabiske kristne, i Israel og i Midtøsten, vet du hva det er? Det er at i dag er holdningen Gamle testamentet er en jødisk bok. Den skal du ikke lese. Og hvis du leser Gamle testamentet, så må du, når du møter Israel, ordet Israel, det må du kutte ut, og så må du sette inn kirken. Ren erstatningsteologi. Og så sier denne pastoren, arabiske pastoren, når jeg begynte å lese Bibelen, og begynte å lese Gamle testamentet, da gikk plutselig lys opp for meg. Jeg fikk se at det er jo Israel som har fått løftene. Og så sier han noe interessant. Når vi som menighet begynte å velsigne Israel, vet du hva som skjedde, sa han? Vi begynte å vokse. Og i dag har vi er den største menigheten i dag på Vestbredden, sa han. Og vi har plantet 5 andre menigheter i Judea og Samaria. Og vi vokser fordi vi har skjønt det er viktig å velsigne det Gud velsigner. Halleluja. Så du skjønner, Herren, han står bak sine løfter. Og da, når det gjelder da situasjonen i dag i Midtøsten, så ser du det militante islam har våknet. Vi har jo alle disse forskjellige terrorgruppene, ikke bare Hamas og Hizbollah, Al-Qaida, Boko Haram nede i Afrika. Vi har hellig krig, vi har mange av disse. Men når det gjelder det som skjer på Gaza, så er det slik at venstresiden i Norge og mange kristne, de tar parti. Israel er den store stygge ulven. Men det samme som skjer nå oppe i Nord-Irak, det er de samme kreftene som Hamas og Hizbollah. Norge var med og kriget i Afghanistan og i Libya. Det var de samme kreftene de kriget mot der. Men når det gjelder Gaza, hvor Hamas vil ødelegge og få Israel bort, så er hele venstresiden i Norge, og mange kristenledere og biskoper som går nå til skal si at de skal anmelde Israel innenfor menneskerettighetsdomstolen. Alt er snudd på hodet. Så du skjønner, i denne tid så vil jeg si til deg og meg, det er viktig å være en leser. At du leser ordet. Er det alt Israel gjør som er rett? Og da pleier jeg å si, hvilket land gjør alt rett? Hva skjedde med Norge nå for 14 dager siden, når vi fikk terrortrussel? Hvorfor skulle vi reagere sånn i Norge på en terrortrussel? Fordi vi vil ikke ha det. Vi vil beskytte våre innbyggere. Det samme gjør Israel. Og så er det en tragedie for hver eneste en som mister livet, om det er på Gaza eller om det er Israel. Det er en tragedie. For Gud er like glad i arabere som han er i jøder, og så er han til og med glad i nordmenn. Er du ikke glad for det? Ja, det bør du være glad for. Han gjør ikke forskjell på folk. Men hva er det du og meg skal gjøre i dag? Vi skal gjøre som han arabiske pastoren sa. Målet er at jo flere araber som blir frelst, jo mindre blir hatet. For hver araber som møter Jesus, så blir hatet mindre.
Og det er det som er vårt hovedanliggende. Og det er derfor jeg fryder meg over, for 10 år siden i Israel var det 20 messianske menigheter. Tenk på det, 20 messianske menigheter for 10 år siden. I dag er det over 200, og det vokser. Vet du hva som skjer i dag i Libya? Etter Gaddafi falt. Det var nesten ikke kristne i Libya. I dag er det over 200 000. Og de klarer ikke å skaffe nok bibler inn i Libya. I Egypt er det vekkelser i dag. Men vet du hvilket land der er størst vekkelse i dag? I Iran. Gud gjør noe. Og vet du hva, nå skal jeg lese innenat for deg fra Jeremias. Skal du høre hva Gud gjør nå i Iran? Det er veldige løfter. Og det vi nå leser, det er, jeg har iranske pastorer både her i landet og nede i Iran. Og de leser dette, og de fryder seg. For der står i Jeremias 49, vers 35. Så sier Herren herskarenes Gud, se, sier han. Hvordan kan du se? Du ser det med dine blotte øyne, men du ser det også ut ifra løftene Gud har gitt. Se, jeg knekker Elams bue, deres beste våpen. Hvem er Elam? Det er en god del av det som er dagens Iran. På pinsefestens dag, når du leser om de 16 forskjellige språkene, de 3 første språkene, medere, persere eller mitter, er persistalene, som du leser om der. Og her taler han om at Gud skal knekke Elams bue. Og så står det vers 37, Gud skal gjøre Elam redd for sine fiender. Han skal la ulykke komme over, og Guds brennende vrede. Og så sier han i vers 38, jeg, sier Gud, skal sette min trone i Elam. Og det er det han er i ferd med å gjøre. Det er flere millioner kristne i dag i Iran. De har det vanskelig, ja, men det er alltid gjennom vanskeligheter at Guds rike går fram. Og så står det i vers 39, og dette proklamerer de iranske kristne i Norge i dag. Iran proklamerer de, og det skjer også i Afghanistan, som er persistalene. I de siste dager vil jeg gjøre ende på Elams fangenskap, sier Herren. Og vet du hva de iranske pastoren sier? Det er de dagene vi er inne i nå. Jeg skal ta det med. Nå kommer jeg å snakke om veldig mye når det gjelder Israel. Jeg skal bare nevne, Israel opplever jo under på under. Vet du hva som skjedde den siste dagen, nå på tirsdag, var det tirsdag eller onsdag, før våpenhvilen? Da sendte Hamas raketter som var rettet mot forsvarshovedkvarteret ut forbi Tel Aviv. Og de sendte raketter mot den store togstasjonen i Tel Aviv. Og vet du hva som skjedde? De rakettene var på vei. Israel hadde Iron Dome, dette våpenskjoldet, klart. Men akkurat i det de skulle skyte opp rakettene for Israel for å tilintetgjøre dem, så kom det et veldig vinddrag som gjorde at disse rakettene de tok helt motsatt retning og rett ut i Middelhavet. Og vet du hva offiserene sa? What amazing! For et under! For et under! Og vet du hva Hamas, som skjøt opp disse, sier? Israels Gud ødelegger for oss hver gang, sier de. Halleluja. Vet du hva det står i Salme 121, vers 4? Se, han sover ikke, og han slumrer ikke, Israels vokter. De kunne ha nevnt mye interessant. Jeg skal la det ligge. Nå skal jeg ta det med til Daniel. Daniel. Og der i Daniel så står det noe interessant om vår tid. Og det vi leser der i Daniel, det er 8. kapittel. Han sier det slik. Daniel, det er 8. kapittel. Og der sier han i den siste tid, og der taler han om det antikristelige. I vers 23. I den siste tid av deres herredømme, når overtrederne har fylt sine synders mål, skal det stå fram en konge med frekt ansikt og kyndig onde råd. Og dette snakker han om antikrist.
Og så sier han, hans makt skal bli stor, men ikke ved hans egen kraft. For djevelen skal jo være den som hjelper Antikrist, både med makt og autoritet. Antikrist skal gjøre fryktelig stor skade, ha fremgang med alt han foretar seg. Mektige fyrster og de helliges folk skal han ødelegge. Hvem er de helliges folk? Det er Israel. Og så står det vers 25, fordi han er klok, skal han svikefulle framfall lykkes for ham. Står det, han skal opphøye sitt i hjertet. Mange skal han ødelegge deres trygghet. Og så står det, ja, mot fyrstenes fyrste skal han sette seg opp. Og hvem er fyrstenes fyrste? Det er vår Herre og Frelser. Og så står det noe meget interessant, som Daniel så for noen årtusener siden. Synet om aftener og morgener som det var tale om, er sannhet. Men gjem du synet, for det sikter til en fjern framtid. Og den fjerne framtiden som Daniel så, og Gud viste han, er vi midt inne i nå. Derfor gjelder ordet fra Romerbrevet, da vi kjenner tiden. Hva må vi gjøre da? Da trenger vi å være fullt våken. Vi har mange tegn i Bibelen. Vi har de etiske og moralske tegn. Vi har religiøse tegn, antikristelige tegn, militære tegn, krigens tegn, jordskjelv og rystelser. Vi har tekniske tegn. Alle disse tegnene, hva er det de skal vise oss? Slå opp nå i Matteus 24. Der får Jesus 3 spørsmål. De stiller han spørsmålet. Si oss, når skal dette skje, sa de til Jesus. Hva skal være tegnet på det kommer på tidsaldrenes ende? Da sier Jesus noe. Se til at de ikke fører dere vill. Jeg pleier å si det at en av de store forførermakter i dag i tiden heter islam. Den begynner med forførelse og ender med forfølgelse. Og så kommer han inn på hvordan rike skal reise seg mot rike, hunger og jordskjelv, både her og der. Og så sier han i vers 8, alt dette, sier han, er begynnelsen på fødselsvenet. Og du som sitter her i formiddag og er mor eller bestemor, du vet hva veer er. Veene begynner ganske forsiktige. Og ettersom timene snegler seg fram, så øker veene i intensitet. Og den som skal føde vet, nå nærmer det seg en forløsning. Og vi opplever i dag at veene og tegnene har aldri vært så tydelige og så sterke som det vi opplever i dag. Og hva er det Bibelen sier da? Da skal vi løfte blikket, for forløsningens dag, den nærmer seg. Det er ikke tid til å sove. Ikke tid til å være likegyldig og sløv. Hvordan skal du bli bevart brennende? Ved å ha et aktivt bønneliv. I dette kapitlet her, så står det noe interessant. Han kommer inn på i vers 28, der hvor åtslet er, skal ørnene samles. Lenge så lurte jeg på åtsel, hva er det for noe? Men ifra grunnteksten så står det åtsel kommer av noe som råtner. Israel er det landet som skulle flyte av melk og honning. Det har det gjort i 10 år. Honningeksportør nummer 1 i verden. Israelske kuene melker dobbelt av de andre i verden. De melker de 3 ganger for dagen. Men dette landet har Gud gitt løfter. For han sa, der i landet skal jeg velsigne dere. Og da var noen kanadiere, også jøder, som skjønte at når Gud delte opp landet, så vet du, Juda, det er jo det som er Jerusalem og ned mot Gaza, det området der var det Gud ga til Juda. Så har du Basan, det er oppe i nord. Og så har du Aser, fikk det området som er ved Haifa. Og hva ble det sagt om Aser? Det ble sagt, han skal dyppe sin fot i olje. Og da var det en del kanadiere, jøder og andre som oppdaget at hvis Aser kunne dyppe sin fot i olje, så må det vel være noe som ligger under. Og så begynte de for
nærmere 4 år siden og planlegge og bore etter olje og gass der ute i havnebassenget, noen mil ut forbi Haifa. Og du vet, for 1,5 år siden så fant de gassforekomster. Og i fjor påske så førte de inn den første gassen inn til nær forbi Haifa, til Hadera havn. Og i dag er Israel i ferd med å gå forbi Saudi-Arabia som gassnasjon. Dette landet flyter ikke bare melk og honning, men også av gass og olje. De har funnet også olje- og gassforekomster ut forbi Tel Aviv. Nå borer de etter olje og gass oppe på Golan. Nede i Negev-ørkenen har de nå funnet gullforekomster. Og dette har Bibelen talt om. For Jesaja side 43. kapittel: Jeg skal gi deg skatter som er skjult i mørket, og rikdommer som er gjemt på lønnlige steder. Hva er disse skjulte skattene? Det er både olje og gull. Der i landet skal jeg velsigne. Vet du hva vi trenger? Vi trenger også å se. Han står bak sine løfter, og han står bak sitt ord og det han har talt. Når vi leser videre, nå er det bare et lite streif, nå skal vi gå inn for landing. Men når vi leser videre her i Matteus 24, så sier han noe der som er veldig interessant. Han sier i vers 36: Den dag og time kjenner ingen når han skal komme igjen. Dag og time kjenner ingen. Vet Jehovas vitner, de har tatt feil så grundig, så det har de sluttet med. Og mange har prøvd å tidfeste når tid Jesus skal komme igjen. Dag og time kjenner ingen. Til og med Jesus vet ikke dagen. Alene min far, sier han. Men er vi uvitende da? Nei. Vet vi ikke når tiden kommer igjen? Jo, det er derfor han har gitt oss tegnene, både de etiske og moralske, de religiøse, de antikristne, krigen, jordskjelv, tekniske, osv., osv. Han har gitt oss tydelige tegn. Og så sier han videre i dette kapitlet, i vers 37, som Noas dager var. Som Noas dager var, slik skal menneskesønnens komme være. Hva var det på Noas tid? Økonomisk velstand. Det var veldig mye å glede seg over på Noas tid. Men det var også det etiske og moralske var i forfall på Noas tid. Og i dag har de funnet ekteskapspakter tilbake til Noas tid mellom enkjønnede. Det samme som var på Lots tid. Og vi ser hvordan denne siden er blitt veldig framtredende. Og hvem skulle ha trodd at 8 av våre 12 biskoper i Norge sier det er greit at 2 menn eller 2 damer gifter seg. Vi kan velsigne det. Hvem skulle ha trodd det? Det er det etiske og moralske forfallet. Og da er det står så alvorlig i vers 39. De visste ikke avstå da på Noas tid, før vannflommen kom og tok dem alle. Allikevel at Noah bygde, prekte, formante, advarte, så skjønte ikke folket tiden. Det samme er det i dag. Når vi ser profetiske tegn er så tydelig, går i oppfyllelse rett for våre øyne, allikevel skjønner ikke folket tiden. Da er det Bibelen sier, og legg merke til, Jesus sa det 25 ganger, gjentok det 25 ganger i de 4 evangeliene. Det jeg sier til dere, sa han, det sier jeg til alle, våg. Nå er vi jo sånn at sommeren, den er på hell. Og jeg har alltid vært fascinert av høsten. Og vet du hvorfor det? Høsten er en fantastisk tid når det gulner. Og det som fascinerer meg veldig med høsten, det er fuglene. Og hva er det med fuglene? Jo, de har kommet opp her i millionantall i løpet av våren. Har de lagt egg? Og disse eggene er klekket ut. Og det er millioner av fugl som har vokst til. Og så kommer høsten. Og hva gjør de da om høsten? De samler seg i store skarer. Og så kjenner de bare at vi kan ikke være her oppe i det kalde nord.
Vi klarer ikke å overleve da. Vi må samle oss. Og så kommer dagen om høsten, hvor lederfuglen gjør tegnet, og så løfter den store skaren, og så setter de kurs mot varmere strøk. Da vil jeg si til deg og meg, hvis Gud har lagt det ned i fugleinstinktet, at de må bort, hvor mye mer må det ikke være i oss, vi som er troende og hører Jesus til, at vi ser på tegnene. Vi kjenner i vår ånd og ser tilstanden i dag i verden. Da skjønner vi med oss selv, vi er på hjemvei. Vi er på hjemvei. Må Herren velsigne den enkelte av dere som er her oppe denne helgen. Da vi kjenner tiden, hva må vi gjøre da? Våkne opp av søvne, for frelsen er nærmere nå enn den gang vi kom til troen. Og så vil vi være bedende om at Gud må rekke ut sin hånd. For nå har jeg brukt litt tid nå på profetienes i dag, og skulle vi ha gått litt videre, så skulle vi ha tatt litt mer på profetienes i morgen. Han skal komme igjen, og så er det mye spennende som skal skje. Når du leser Joel, det 3. kapittel, så taler han der om blod, ild og røkskyer. Blod har du første verdenskrig. Ild har du andre verdenskrig. Med atombomben som ble sluppet. Røkskyer har du når Ragnarokket kommer ved 3. verdenskrig. Men hør, vi er på hjemvei. Vi skal bort. Dag og time vet vi ikke. Men vi ser bare at veene er så intense, og forløsningen den nærmer seg. Da vil jeg si til deg i formiddag, sitter du her i formiddag og ikke er frelst, så har du din gyllene anledning. Hva er det du skal gjøre? Du skal si ja, Jesus. Jeg vil tro på deg og ta imot deg. Det er nok. Det er nok. Og han er her med en åpen favn.